V75, drømmen om millioner og valgets kval. Det er gjerne sånn det er når vi står foran V75-spillet, og det gjør vi også nå. Og hvilke favoritter kan vi stole på? Det er jo liksom starten å finne ut av det, da. Og det skal vi som vanlig gjøre i dette programmet, og trykke rødt eller grønt. Men før panelet går i gang, i form av Kai, Tormod og Anders, så skal vi ha med oss Drammen og Trond Gravdal. Jeg regner med at du er klar for helgen, når du er klar for blant annet Landås og NM i Monté. Ja, vi begynner å bli klare. Det er fortsatt noe å gjøre. Jeg har fortsatt litt punkter igjen på lista, men vi skal komme igjennom før i morgen tidlig, så det blir bra. Vi har en fin omgang. Den kommer litt tett på den forrige. Det er bare 3 uker siden vi hadde Storløpstad her 20. august, så ikke sånn optimalt at den kommer så tett på, men nå gjør vi det selvfølgelig det beste ut av det. Og NM Monté er jo en tradisjon blitt i Drammen. Det er vel faktisk 15. gangen vi arrangerer offisielt NM for Monté-ryttere, så det gleder vi oss til. Og så har det blitt, siste året så har det vært et av løpet i V75 innenfor V75-ramma. Det er klart det er et veldig høydepunkt for rytterne, så det gleder dem seg til. Ja, og kanskje litt krydder for V75-spillerne med Monté inne i den menyen. Hva så med litt drag eventuelt i omgangen? Har du slikt å by på? Ja, jeg synes jeg har et veldig interessant drag. Jeg for min del, det er en hest jeg merker meg veldig. Jeg har faktisk satt den opp allerede i programtipset som et alternativ banker. Den er per nå femte valg og har under 6% av spillet på seg. Den kommer i den femte avdelingen, i form av nummer 1, Trøflaks. Det er en veldig bra hest med ikke så mange starter bak seg. Og løpet på Jarlsberg sist, så står den med en diska for målgalopp som toer i mål. Stjernetida vinner det løpet. Han går 28-2 da, eller det er det han feiler bort, den tiden han feiler bort på målstreken. Og han går siste 700 meter i trespor, en ordentlig fin avslutning. Så den hesten, den er mye bedre enn raden, og jeg kan liksom ikke... Det ser jo ikke ut som tilleggshestene her engang er i stand til å gå lav 28-10 på full distanse. Så en feilfri Trøflaks, det er selvfølgelig, han er jo ikke noe stabilt kort, men feilfritt, så tror jeg det er en vinner. Så det synes jeg er et veldig, veldig spennende drag. Ja, det er bra å ta med seg, Trond. Vi får gå videre og trykke rødt eller grønt i studio, men vi ønsker deg lykke til med arrangementet og en riktig god helg. Takk, like måte. Det var Trond med et spennende drag der, og når vi etter hvert skal trykke rødt eller grønt på Trollsvenn i det samme løpet, men det tar vi litt etter hvert, for nå begynner vi på V75-1-grabbar, og da er det dere som skal til pers når det gjelder avdeling 1 og 2 Stormod. Ja, jeg kan begynne. Stormod har vært veldig god i lang tid nå. Han har en perfekt utgangsposisjon. Distansen har vist at han takler de to siste gangene. Hadde vært en annen bane enn Drammen, så er jeg ikke så sikker på jeg hadde spilt banker på den. For Mjølner Komet på en toppdag er veldig god. Den har jo da fått et dårlig startspor. Og så har vi Lex Lodney, som jeg faktisk brukte noen kroner på mot Teknodin sist. Den skuffa litt da, men den er variabel, og på en toppdag så er også den solid. Men jeg tror Høytont Citritet får dirigere en del, og da bør han ha en god sjanse til å vinne. Ja, det er en bra sjanse for Stormod. Han er i sitt livsform og kommer til å sitte i tet, men han støter på to bra som Stormod har vært innom. Mjølner Komet, som satt stengt sist, er ganske rask fra start. Jeg håper på ledryggen. Lex Lodney er i formen. Det ble feil for han på Forus sist. Han gikk i luker hele veien, fikk liksom ikke noe rygg til å begynne med. Det var veldig upassende for Lex Lodney, for Østerud måtte sitte og pirke på han og mase på han hele veien, og det passer han veldig dårlig. Her kommer han til å få en rygg tidlig, og da kan Lex Lodney avslutte strålende. Stormod en god favoritt, men jeg er ikke sikker på det er noe banker vil ha på 1-6. Jeg sjanser på grønt på Stormod. Det synes han har vært veldig bra i det siste, og det ser vel ut som han har litt mer moral enn stridsmoral enn det han har hatt også. God fra start, jeg tror Høytomt får tett, og da tror jeg han vinner på Drammen. Ja, ok. Det var V75-1, så til den andre avdelingen, og dette er et av disse Monté-NM-løpene. Og dette inngår da i V75-2, og det er Valdemar MM og Siv Emilie Løvold som bærer favorittstempelet. For rødt av meg, jeg spiller ikke grønt i det løpet her. Jeg må ha med meg
Avalon, den spennende å se første gang ut, eller første gang ut i Monti er det vel kanskje ikke, men det er vel en liten stund siden. Humbert Mortas, du må hjelpe meg med den navnet. Humbert Moroté. Yes, helt ja. Riktig. Den må også med, og nummer 10, Enjoya Boko, Kristine Kvasnes er den beste rytteren. Den må også med, så må strø på noen her. Jeg kommer til å bruke trester i løpet. Kai har vært innom de. Hubert Moroté er på full fart tilbake på den nivå han hadde når han var som best i Monté. Og Steinseth melder at hesten har hele kretsen rundt at siktet på dette løpet. Det er klart, det kan alle si. Men Hubert Moroté på en god dag med en god rytter kan vinne. Valdemar MM så ikke så fin ut før starten på Bjerke sist, men gikk et bra løp, er behandlet etter det, og det er en dyktig jente som har hesten som sender den ut, og da er den sikkert godt forberedt, men jeg skal også ha på 5 Avalon, som jeg synes var bra i det ene Montelle Panikk, ble det tredje og gikk fint. Ja, Tormod var litt innom det, Valdemar MM, han ser ikke noe spesielt bra ut før start, men han har et herlig løpshode, så han går som regel veldig bra når løpene går, han har en bra mulighet til å vinne, men jeg har et superdrag i løpet som ikke er så mye dårligere, som er rytterforsterket, det er nummer 8 Scarlet Magic. Det ble ganske feil for den nest sist og på Biri, da han var nære ved å vinne der, et løp som Valdemar MM galopperte ut i oppløpet på, så Scarlet Magic har tidligere vist at den ikke er så mye dårlig, så vi Avalon som gjør sin andre Monté-start motstandsmessig, så har Avalon et drømmeløp på papiret. Litt usikker på formen, synes ikke den var noe spesielt god sist, rullet over i passgang til slutt, så må du legge på den litt mer vekt for å få den rundt i Monté, men det er en god hest som har en god rytter, og så er det 2 OMX 20 som er, også er rytterforsterket. Den kan gå litt med veldig seig og treg i løpet av, men ny rytter kan kanskje gjøre utslaget, men 1,6% av innsatsene på Scarlet Magic med en innast ene, det synes jeg lite. Du bruker en 5-6 her, du, Anders. Ja. Ja. Tredje avdelingen. Her er det Mr. Nelson og Marius Høytomt som står øverst på ranken. Hva sier dere? Jeg tar en sjanse på Mr. Nelson. Han galopperte på den første langsiden sist, rullet over det, så som hesten var for lett. Det er en hest som går veldig tungt belastet, det gjorde den i hvert fall nest sist på Sørlandet, da bare blåste den rett i tet og hadde god kontroll til slutt. Det er den beste hesten i feltet, funker den, så vinner den løpet i en vanskelig omgang, så legger jeg penger på den. Den får rødt fra meg, den kan selvfølgelig vinne den kanonhest, men han er ikke enkel å kjøre den hesten. Han feilet vel sist gang, det ble vel en omstart på Leangen og feilet i den gyldige starten. Han feilet i omstarten nå. Jeg må ha med meg nummer 10 Digital Star med Magnus Teien i sulken der. Du har kjørt med Mr. Nelson, Kai. Hvor vanskelig er han? Han er egentlig, han tar imot hjelp og er egentlig ganske bra. Kan det ikke være litt vanskelig opp mot bilen i oppkjøringsfasen? Jeg tror jeg kjørte den bare på voltestart, ja. Okay. Men jeg kjørte i gang. Det var bilstart, det løpet du hoppet mot Restless Cash der. Ja, det stemmer. Det stemmer. Ja. Da gikk den veldig bra på Bjerke og kom foran litt for tidlig, og så slo den av farten og feilet for meg. Så det er en fryktelig hest hvis han fungerer, men jeg må ha med meg nummer 10 Digital Star. Ja, jeg er enig i det. Mr. Nelson er veldig bra, men jeg stoler ikke helt på han. Jeg skal se han går rundt rammen, og den Synjo Diva kommer fykende med Kvassnes på startsiden her, og han må ikke gå feilfritt. Mr. Nelson gjør han det, så har han en god sjanse. Men Digital Star er bra, har en solid kusk, og skal ha på Breezy Badger, som satt fast sist og var ute i V75 i Sverige nest sist. Det var ikke det tøffeste løpet, men han gjorde en god innsats fra døden, så har en bra utgangsposisjon. Jeg spiller 4-9-10. Yes. Marius Høytomt da, som er favorittstempelet her i dette løpet som har forbeholdt de stallansatte før vi går videre til den fjerde, og det er Ola A. Landås æres løp med 70 000 til vinneren, og Gematria Frode Hamre som trener og kusk har halvparten av penger på seg. Jeg må ha med nummer 3, Nedres Dream. Den er, skulle gå barbeint. God fra start, og så er det Drammen. Den kan den vinne, men det er klart Gemetra er en fryktelig hest. Jeg så den på Bjerke sist mot Bruno Di Quattro. Og for er han like god, så kan han jo helt sikkert vinne den også. Så jeg tar på 3 og 4. Ja, Gematra er min favoritt i løpet, men det lukter at hun må gjøre jobben selv her. På utsiden av Nedley Stream, Diadora BR, fantastisk form, veldig bra på Åby sist, god på Drammen gangen før også når hun slo Glenn Old Superb, står i første spor, blir overflydd, men får hun luken til slutt, så har vi vist å være veldig spurtsterk. Vi spiller hammeringen her 1-3-4. Jeg skal gjøre akkurat det samme. Spiller 1-3-4-3, den nederlige streamet til et Gematra må gjøre jobben. Diadora BR kan bli overflyttet av Spidermam selv og få tredje par innvendig. Det er litt ille for Diadora BR sin del, men hun gikk et kjempeløp på AB sist. Voldsom avslutning da på Diadora BR som er i sitt livsform. Så 1-3-4. 1-3-4, 3 hamreøster. Hamre som også har Always in Blackpedia i løpet, men
Den skal ikke på bongene til gutta. Så det den femte avdelingen, og da det Trollsven i dette løpet, hvor Trøflaks allerede nevnt fra Drammen som et drag fra Trond. Ja, den tar vi på. Trøflaks for lite spilt, enig med Gravdal der, og han sier at det ikke så mange av tilleggshestene som kan gå 28. Det kan Trollsven på en god dag, men han veldig ustabil, og han ikke til å stole på. Har han en toppdag, så Trollsven vinneren av løpet, tror jeg, for den kanongo, men han galopperer ofte, og sist var han faktisk bare dårlig. Vi legger mest krutt på strekhestet. Skulle Gerve Gunnars komme foran med spiktrollet her, så tror jeg den har en solid sjans til å vinne. Trollsven ingen banker. Nei, ikke ut fra løpet sist. Han gikk ingenting på Glosserskogen da, og det bekymrer. Jeg tror vel egentlig at jeg hadde tenkt å ta han ut i derbykvalifisering, men sto over etter den slette innsatsen sist. En Trøflaks, tror han har vært innom den. Gikk et veldig bra løp sist. Stor kapasitet, litt uggen traver som det ikke alltid stemmer 100% for, men på kapasitet så han mer enn god nok til å vinne. Nummer 9, Lykkepål, gjorde et kjempeløp på Bire sist og har vist veldig fine ting, men hesten håpløst usikker, så, men vi tar den på 2,5%. For Rødt av meg, og det den beste hesten i feltet, men de har jo vært innom Trøflaks og Spiktrollet, de må med fra strek. Jeg tar med også nummer 7, Besteryggen. Den har gått fine løp, og tar med den nå. Synes panelet rett og slett en svak favoritt spillemessig? Ja, etter innsatsen sist så ikke Trollsen noen god favoritt. Noen solid favoritt ikke. Da det den sjette avdelingen som vi skal se på, og her har vi en ganske så klar favoritt igjen, Frode Hamre, sentral. Her det Special Envoy. Den får grønt fra meg. Den synes jeg var veldig god på Jasper skisgang. Wifi får tet, men den skal ha rygg, og da får Special Envoy i teten, og hadde det ikke vært på Drammen, så hadde jeg ikke fått grønt av meg, men jeg satser på at han leder hele veien på det korte oppløpet på Drammen og tror han vinner. Jeg ikke sikker på at Special Envoy får tett i dette løpet. Wifi rask fra start som Kai Simen Gunnarsen. Hvis han klinker til med Baldini, så kan Baldini fortsette i tett, og kanskje Gunnarsen faktisk også prøver å sitte foran, selv om det 2100 meter i Drammen. Kan det gå? Caprino BR kommer til å være med på startsiden. Hesten den holder fin form, rota seg bort direkte sist. Jeg synes det løpet åpent. Jeg synes ikke Special Envoy noen banker, for jeg tror han må gjøre mye jobb selv. Ingen banker, jeg tror de må gjøre jobben, ja. Jeg tror den ikke rask nok til de første meter. Det kan bli en drøy tur. Caprino BR kan ende opp i tet, Baldini kan ende opp i tet. Valley Ivan i strålende form, ble ikke kjørt sist. Tai Armani så riktig fin ut sist på Jarlsberg, så her det en del hester om beina. Jeg skal ha på hestene 2, 3, 5, 6 og 10. Sir Benjamin nå, hvis de ikke spiller banker på Special Enjoy, så kjørte jeg Sir Benjamin SAS sist, og jeg kjørte vel egentlig litt dårlig, men jeg skulle gått ut i ryggen på Tom Erik ned på siste langsida. Den satt dønn fast med alle krefter igjen. Så det bor mer i Sir Benjamin? Det virket sånn, han var veldig fin. Ja, bra det, Kai. Du har kjent det i hendene, og her har vi fra flere hold nevnt noen litt fra dypet som artig å få inn spillemessig. Så det bare finalen igjen som vi skal snakke om, og det Tysvær-Loke på strek her med Geir Flåten i vogna. Ja, han har en ok vinnersjans, Tysvær-Loke. Han har utviklet seg voldsomt nå på kort tid. Han gjorde fine løp i forbindelse med femårs derby, og det klart han gikk 2900 meter og solgte seg bra begge gangene, synes jeg, i disse løpene. Skulle han få tet her igjen, så har han en bra sjans til å vinne. Men jeg synes også Lykkerhus var bra i forbindelse med det samme løpet. Han står finere til nå i forhold til Tysvær-Loke. Askel borte, det betyr at Lykkerhus for en bedre utgangsposisjon, og skal ha på TV Valle Mattis, som Kai kjenner godt og som bra, jeg synes har et fint løp på papiret. Ja, Tysvær-Loke, han fikk 100 000 for seieren sist, gjorde det veldig bra i forbindelse med femårsløpet, og kan selvfølgelig lede til løpet hele veien, men jeg tror på nummer 10 Valle Mattis. Det ble en veldig tøff åpning på papiret sist. Jeg hadde 22 første 1000 meter på Valle Mattis. Han prøvde å ta inn Jervin Esko som leder og dro steintøft unna i front, og det kostet for mye for Valle-Matti, som ellers har vært i veldig solid form, har et perfekt startspor, så den skal jeg i hvert fall spille til 10 ganger penger. Tysvær-Loke får rødt av meg også. Det klart han kan vinne. Han flyr på seg mye penger de siste løpene sine. Voyeper også må med fra strek, synes jeg. Han kan mye, men han galopperer mye, men hvis han holder seg til trav, så en veldig bra hest. Og jeg vel enig i Valle-Matti så. Det en ordentlig bra hest som har utviklet seg år på år, og start for start i år også. Så Valle-Matti må også med.
Og den kjenner du? Ja, den har jeg vinnet masse løp med, eller ja. Mange flere løp med i hvert fall. Og, han har gått og blitt bedre og bedre og bedre for hver eneste gang. Han har hatt litt uttur i V75, men at han ikke har vært klart å vinne et V75-løp enda. La oss se på oversikten hvordan det ser ut. Slik er det, overvekt av grønt i innledningen. Anders går dog imot hva gjelder Stormod. Og så er det Anders som trykker grønt på Mr. Nelson i den tredje, før det er rødt hele veien ned til Special Envoy. Kai har tro på denne. Ellers så er det mye rødt her. Er det snakk om en vrien omgang, Anders? Ja, jeg synes det. Det er spillemessig en veldig krevende omgang. Jeg har liksom ingen banker jeg tør å gå fullt ut på. Tok en sjanse på Mr. Nelson og satser på at den fungerer og at det går. Og så er det jo alltid sånn at det er noen spennende drag i hvert av løpene. Så gjelder det bare å få komponert det riktig og få satt det riktig inn for å klare oss. Jeg tror det blir pene penger i hvert fall. Ja, pene penger. Og det er det vi er på jakt etter. Spenningen rundt V75. Vi gleder oss allerede. Anders, Tormod, Kai, takk skal dere ha for deres vurderinger. Da gjenstår det for oss å minne om at du kan følge med oss hele lørdagen, selvfølgelig også med live lørdag V75 fra klokka 12, og så ønsker vi dere en god helg og lykke til.